vi skal avslutte med å se på ukas klipp for Manga. Dere har helt korrekt påpekt siste uke på Twitter at Bernt Hulsker har en latter som det er verdt å lytte til. Takk til Christer, takk til Håvard. Vi tilbake om en uke. Her ukas klipp. Ha det godt. Jo, også var jo. Christer bor igjen. Og feie han her over ende. Det blir som... som vel ikke treffer helt... Jeg tror jeg bommet på mål, altså. Så... De så programmet jeg krevet litt, altså. De sleit de litt i ålder med alvorlig, altså. Det var liksom... Det var veldig kaldt. Det så kaldt ut. Jeg husker at det var Bjørnstadfestivalen, ja. Kjent for det!